ta oss bare spring. Oh shit. Ha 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 ha. Og så ble han til en flekk. Der ga det var en stor eksplosjon. Ja, og den der blir sikkert å eksplodere snart da. Jep. Jep. Vi begynner å få... Jeg tenkte jeg begynner å få taket på, men... Ok, det er en til. En lønne plass. Ikke om det der er noe vi trenger, men... Nei, hører deg ikke. Hvor er du, han? Det er ikke han her i alle fall. Synt chest piece? Greit. Oh, Nick. Vi er for tunge igjen. La oss se. Mhm. Da kan vi egentlig bare kaste den. Hallo? Ok, skal vi bare gå videre? Jeg ser dem ikke. De kan hende dem oppe i bygningen der. Så... Ja. Vi går bare videre, vi. Der god. Du! Nå sløser du bare ammo, for du blir jo død. Der, takk. Jeg vil ikke ha en sack hood of straps. Det hørtes ikke helt ut som min stil. Ok. Skal vi inn her? Mest sannsynlig ikke. Sikkert masse guls der. Vi kommer oss gjennom her. Hvordan er han? Jeg hørte dem, ikke? Hva er det helt? Oh, der var du, ja. Damage resistance er kanskje bare grei. More ammunition. Jeg føler at jeg har det ganske greit med ammunition nå. Black Widow. Det er jo litt sexist da. Skal vi se noen automatic rifles. Jeg liker jo rifle da. Men... Jeg lurer på om jeg kanskje skal ta den. Eller så kan vi even... Nei, vi må ha enda et level, ja.
før vi kan ta fullføre den. Så vi tar den. Tør det litt mer. Grin litt mindre. Er ikke det fint, så vet ikke jeg. Sånn. Han lever! Jeg vet ikke, skulle vi liksom snakke med han? Nei, ok. Jeg syntes det var rart at han satt der og svøyer seg. Han hadde en baby rattle. Nå har jeg en baby rattle. Åh! Oh! Det var litt søt. Oh no. Jeg hater å gå opp trappe. Men jeg tror ikke det er noen her. Neida. Ingen ghouls eller noen ting. Oi. Hei, Nick. Jeg hopper over deg. Hey, you mind keeping an eye out for a second? Gotta run a diagnostic. Ok. Thanks. What'd they miss? Verden har gått under. Nå må vi vel vente til natt, var det ikke det? Wait until night time. Ok. Skal vi færre å røye litt rundt her imens da? Se om vi finner noe utskudd vi kan skyte. Jeg vet ikke. Ja. Her er det bru. Og en butikk. Nei, det er sånn vaskeri. Kult. Let's see. Oh no. Åja, ok. Det var ikke så veldig mye greier her. En wrench. Nope. Jeg tror nemlig ikke man kan vente noe i det spillet her. Jeg tror man eventuelt må søve. Ikke se jeg er støkk her. Ok, takk. Jeg kommer faktisk løs. Skal vi se. Det er en båt der borte. Men jeg er litt redd for å hoppe i vannet. For hva helt er det? Ja, det er bare dekk. Ok. Det er jo en båt. Ja. Det er en fabrikk. Har vi vært der? Det har vi ikke. La oss her og utforske litt her. For at denne veien... Et skjelett. Har vi faktisk ikke gått før. Ikke som jeg husker i alle fall. Dear God. Aha! Vi fant en plass. Er det en sånn beskyttelsesting? Vet ikke helt. Tingen er at jeg vet ikke om han blir å angripe oss eller ikke. Tror vi saver her før vi går videre. Vi kunne ha gått inn dit, men det kan liksom hende at det blir en sånn stor ting ut av. Han så litt død ut. Oh shit! Det var en supermutant. Jeg bare springer litt bort.
Vi må redde roboten. Save the robot. Redd roboten. Var det noe mer som kom, eller? Tror ikke det. Au, en hund. Sånn. Vær så god, robot. Åh, nei. Enda flere, ja, ja. Ja. Det er gant. Det er flere her. Der er du, ja. Ja, men han her likte jeg. Kan vi adoptere han? Tenkte jeg skulle prøve å kaste en granat, men jeg vet ikke om jeg blir treffet noen ting. Flere skurker borti her, tror jeg. Så vi skal kanskje gå tilbake til... Vet ikke. Hva har vi egentlig holdt på med her? Jo, power armor, ja. Vi kan prøve... Ja, ok. Du putter en sånn. Greit. Vi kunne ha brukt den her, og sikkert hjulpet han mye, mye mer. Han stakkars robotvann. Men, det er noe sånt som skjer. Ser vi noen flere? Ok, det var for langt unna. Nå! Nå, jævlar! Takk. Skal vi gå inn hit, Nick, og så røy litt? Hallo? Der er du, ja! Det er noen... Oi! Jeg tror de sprengte seg selv. Ok. Skal ikke være her så lenge, for at... Oi! Hva kan han hente? Doggy! Der er god. Der er du, ja! Hei! Jeg skal ta og heal meg litt. Skal vi se... Kan jeg spise gulrot? Det blir en litt sånn rar... rar middag, tenkte jeg å si. Er det du som driver å eksplodere meg? Det er ikke snilt. Hammer heter han.
fint. Jeg liker ikke deg. Ok. Det var en god bombe. Oi, vi traff. En gang. Mr. Hammer. Du vet du skal dø. Så masse reds, så vil jeg ikke bruke den. Jeg kan ta dem i stedet. Det går fint. Det tror vi også. Jeg tror den på den siden. Ja. Jeg har litt forvirret av stakkaren. Kom frem da! Ok, jeg tror han kaster nå. Jeg vet ikke helt. Det er god. Jeg har ikke laget deg, jeg er ikke mora di. Det er god. Nå er det missile launcher, ja. Greit. Da har vi tatt han, ja. Er det flere igjen nå? Oh. Jeg vet ikke om han kan komme seg inn her. Jeg synes jeg hører en turret en eller annen plass, men... Gud, han vet hvor. Nick? Hva det går med deg da? Ja, der er du, ja. Hei! Har vi clearet denne plassen? Det har vi. Mens vi ventet på at det skulle bli natt og greier. Det er sikkert masse her vi kan loot. Men... Det kan hende at jeg kommer tilbake hit senere. Og henter opp ting. For... Der. Takk. For jeg har ikke så mye inventoryplass, liksom. De driver å grille. Der da. Eller han der, kanskje.